Det tok en uke med søvnløse netter, men til slutt fikk jeg analysert alle dataene og fant ut hvor vennene mine var. Låst inne i de mystiske tårnene i Praha. For tiden er de ufrivillige gjester hos Interpols mest berømte fengselsvokter, grevinnen. Mens hun enda studerte kriminalpsykologi, ble hun stormende forelsket og giftet seg med en rik aristokrat. Dessverre varte ikke ekteskapet så lenge, for generalen døde på mistenkelig vis få uker etter vielsen. Enkegrevinnen gjorde bruk av både utdannelsen sin og det nye godset sitt ved å åpne et rehabiliteringssenter for forbrytere. Hun har gjort pionerarbeid innenfor hypnoterapi, og det har gitt gode resultater og hjulpet henne til en fremtredende stilling i Interpol. Vennene mine er låst inne i klinikken et sted og står på lista til grevinnens barmhjertige samaritan hjernevasking. Hvis ikke jeg får dem ut, kommer de snart til å selge sko fra 9 til 4. Og jeg har mistet de to beste vennene mine! Jeg får se å komme meg bort til grevinnens hus. Kanskje jeg plukker opp noen ledetråder om hvor Sly og Murray er. Aha! Grevinnen er ute på inspeksjonsrunde. Vent litt. Fjærene på sovepilene mine vibrerer i nærheten av lyder. Hvis jeg blir på toppen av denne parabolantennen, bør jeg kunne høre den frekvensen på avstand. Så bra! Hvis jeg får satt noen piler på grevinnen, blir jeg i stand til å overhøre alt hun sier. Kanskje jeg til og med finner ut hvor Sly og Murray er låst inne. Klåbanden rakner i sømmene. Kryddersendingen er nesten stoppet. Jeg ville aldri ha blitt med hvis jeg hadde visst at det skulle bli så lett å ødelegge planen. I det minste er Cooper-banden innesperret. Den skjeve moralen deres trosser menneskets iboende egoisme. Vel, vel. Jeg skal nok få overbevist dem. Så dumme Interpol er. De sender meg flere og flere forbrytere, og jeg tjener flere og flere penger. Hvorfor har ingen tenkt på dette før? Hypnotisere forbrytere og tvinge dem til å røpe hvor de har gjemt formuen sin. Jeg er et geni! Hvis bare jeg hadde litt mer krydder til hypnosen. Den sabla Cooper-banden! Den feite! Hva er det han heter? Ja, Murray. Han blir den første som knekker sammen. Jeg bør bruke et par timer på den svake hjernen hans. Jeg kan bare drømme om hvor mye rikdom den banden har samlet seg i årenes løp. Han der, Sly Cooper. For en sammensatt og opprørsk type. En måned eller to i høle skulle få ham til å knekke. La ham sitte der på huk, uke etter uke. Han har sett at vaktene langs muren har bevegelsesdetektorer.
Han kan ikke flykte. Sakte, men sikkert går det opp for ham at han er fanget. Og så begynner jeg å jobbe med hjernen hans. Ufattelig! Hun er ikke en ordentlig psykiater. Det er den mest avskyelige forbrytelsen jeg noensinne har hørt om. Hypnotisere fanger, så de røper hvor tyvegods er gjemt. Det er en vanære for både politi og tyver på en gang. Jeg får begynne å jobbe, finne en måte å få Sly ut av hølet på.